Hei igjen, og hjertelig velkommen til et nytt program her på Evangeliesenter TV. Du ser på forbønnstimen. Vi har litt annerledes forbønnstimer, pleier jeg å si, for vi viser gjerne vitnesbyrd, og vi har med mennesker som vitner om hva Jesus Kristus har gjort i livet deres. Gjerne fra mørke til lys, helbredelser, gjenopprettelse av liv. I dag har jeg med meg Svein Tangen i studio. Velkommen. Takk. Jeg har med meg Svein for å være med og legge sine hender og be på de bønneemner som kommer inn. Vi skal helt å begynne med programmet. Ha et lite gudsord fra Svein, og så skal du få se tre mennesker som jeg møtte på Flekkerøya når vi var der nede på en møtekampanje nå. Og så skal vi komme tilbake igjen fra studio, og så skal Svein være med, og så skal vi be for forskjellige områder av mennesker som har ringt inn, forskjellige bønnebegjær. Jeg takker også helt å begynne med alle dere som sender inn bønnesvar. Jeg blir så inspirert, og jeg har sagt det. Det å dele Herrens velgjerninger og fortelle om alle hans under, det blir jeg aldri trett av. Og det er flere som har ringt inn. Det er ei som har ringt inn her. Etter forbønn så har hun blitt bedre etter noen sår som hun hadde. Det er noen som har opplevd å bli fri for allergi og kløe. Det er ei som ringte inn et fantastisk bønnesvar her, som jeg skal lese før Svein leser et Guds ord. Det hun ble for noen år siden blind, men så ba hun til Jesus. Og han hadde sagt at hun skulle gå på badet og vaske øynene sine. Dette kan høres utrolig ut, men vitnesbyrdet er sant. Hun fikk synet tilbake. Senere ble synet svakere igjen. Men da det ble bedt på TV, så holdt hun hånda si på skjermen og ble fullstendig helbredet. Nå ser hun uten briller selv de minste bokstaver. Det er fantastisk. Jesus er til stede. La dette bli en sending hvor du kanskje legger hånd på et sykt sted. Gjør det du har tro til i ditt hjerte, så kommer Jesus til å møte mange, mange mennesker som strekker sitt hjerte til han i dag. Sånn er vår Jesus, Svein. Amen. Og jeg har bedt deg til å begynne med, før vi får noen herlige intervjuer, om å lese et ord fra Bibelen. Vær så god. Det skal jeg gjøre. Jesus han kom jo ikke for å skape fred, står det i Bibelen, og det høres kanskje litt rart ut for noen. Det står i Lukas evangelium. Jeg kom for å kaste ild på jorden. Det står i Lukas det 12. kapitlet, vers 49. Kom for å kaste ild på jorden. Og hvor jeg skulle ønske at den allerede var tent. Jesus han sier litt her at han kom ikke for å skape fred, for det er det som er, kan du si, i verden. Det er en kraft i verden som er fra det onde. Mm. Og når Jesus kom med den illen, og når Jesus tente illen, da den hellige ånd ble sendt hit ned til oss mennesker, så skjedde det en splittelse mellom ånd og kjød og verslighet. Og det er det som på en måte, jeg kjenner litt sånn inspirasjon, at Jesus han kom for å kaste ild på den måten at det var det som gjorde at det onde må vike. Amen. Og vi har fått den ilden i oss, og det står at han døper oss med den hellige ånd og ild, og den fortærende ilden fra himmelen som er med og driver bort ondskap, og driver synd bort, og driver urenhet ut. Og på den måten så kan vi få lov til å være med og spre evangeliet. For Jesus han tente den ilden, og den er det vi kristne som får lov til å være med og spre ut i denne verden som er i det mørke, så kan vi få lov til å komme med ild og lys inn i verden. Det står også det at vi er lys og salt i verden, og vi skal være lys som gjør at mennesker finner fram til himmelen. Og det vi underviser her da, på evangeliesenteret og i alle kristens sammenheng, det er at Jesus er veien. Jesus er løsningen, og Jesus er løsningen på alle problemer. Det er noe som ikke vi helt forstår å få tak i med det menneskelige øynene og det kjødelige forstand. Men det som er litt spennende, det er det at Gud og Guds rike er over det naturlige. Derfor så er det overnaturlig. Og det overnaturlige kom inn med Jesus Kristus, og det overnaturlige kom inn i oss som har tatt imot han ved den hellige ånd, og gjorde at mennesker
kan bli satt i fullkommen frihet, for det er noe overnaturlig som er over disse naturlovene, og derfor så er det også helbredelse, det er frelse, og det er gjenopprettelse, og det er utfrielse ifra alt som den onde har pålagt og binder menneskene med. Amen. Så det er en forløsning i Jesus, og det er det som vi forkynner her i Evangeliesenteret også, at det er en forløsende kraft i Jesus Kristus som gjør at vi kan få tro til å ta imot det han har for oss. Og det som står i hans ord, det er det at han har tilveiebrakt et liv i sammen med seg selv, og han har tilveiebrakt et liv i frihet, et liv i hans salvelse. Ja. Og på den måten så kan du komme frimodig ved Jesu Kristi, i hans blod da, har han gjort det sånn at vi har frimodighet til å komme inn for Gud, vår far i himmelen. Så ta imot ordet at det er helbredelse i Jesus sår, og det er frelse i hans verk på Golgata kors. Så bare vær frimodig på det. Og det er noe som kom inn i verden med Jesus, som ikke var her før. Og det kom også en ny generasjon mennesker med Jesus Kristus, som var førstegrøden, og første oppstandelsen var han. Han sto opp fra det døde. Og det gjør også de som har tatt imot han, for et liv som er et oppstandelsesliv. Så vi skal ikke dø. Vi skal leve evig, og vi skal til himmelen. Det er det som er målet. Amen. Amen. Fantastisk start, Svein. Og jeg kjenner jeg blir inspirert når du forteller om ilden som har kommet, den har falt. Amen. Og din oppfordring til at vi skal få ta imot av den kraften i vårt liv i dag, i navnet Jesus Kristus. Takk for en fantastisk innledning. Inspirerende. Det er Guds ord som setter fri, og vi peker på Jesus. Nå skal du få se innslag og intervju med tre mennesker som virkelig har opplevd at den ilden Svein forteller om har falt. Og så benytter du sjansen. Du kan ringe inn, du kan sende SMS, du kan maile, og mennesker kan ta din telefon. Vi har erfarne, fine mennesker som er med og ber for mennesker hver eneste fredag. Så kommer vi tilbake fra studio, og så skal vi be for de bønnebehovene som er her. Amen. Andreas, du er en ung mann, men du har virkelig opplevd at Jesus Kristus har forløst ditt liv på en helt spesiell måte, for at det var mørkt for deg. Du må fortelle litt, så de som ser blir kjent med deg. Jo da, altså jeg vokste jo opp i et hjem der alle sammen brukte rus, og livet mitt sånn sett da, det var jo, bestod jo av, jeg hadde mye vold hjemme og sånne ting, men jeg bodde jo først og begynte med å bo hos mamma da, og så flyttet jeg fra hun når jeg var 10 år til faren min, men han var alkoholiker og bipolar. Så der var det jo fest og sånt hver eneste dag, og da var det ganske vanskelig for meg, siden det var jo nesten aldri noe tilgang til noe mat eller noen ting, og da endte det opp at jeg begynte å selge stoff da, i ganske ung alder, og rundt 12 år, og da, ja, det fortsette jeg med helt til jeg var sånn rundt 18-20 år, og jeg solgte jo da også, men da begynte jeg med litt hevrige stoffer da, opiater og amfetamin og... Så du solgte rett og slett for å få råd til mat? Ja, solgte for å få... Ikke, det var ikke bare det, men det var vel det, og så kom jeg i et miljø også der folk var litt sånn som meg da, at jeg finner liksom de rette folka. Jeg var jo mye undertrykt, når jeg flyttet fra mora mi, da kunne jeg egentlig ikke prate. Når jeg flyttet til faren min, da... Jeg fikk ikke sagt et ord, så det, men det har jo rettet seg opp etter hvert da. Men, Fordi det var så mye angst og uro? Ja, jeg sleit veldig med det, undertrykt og sånn. Men når jeg... Men skal vi se? Jo, og så ble livet mitt så jeg loste meg inne. Ja, med angst. Jeg turte ikke å se folk, og jeg begynte med kriminelle ting og gjorde masse innbrudd hos folk og hang sammen med ganske mange gærne folk da, egentlig, så det ble jo veldig sånn da. Med at familien min ruset seg, så kjente vi jo liksom en del forskjellige folk.
Men så på slutten husker jeg, da hadde jeg ikke noe håp. Da hadde vi ikke noe sted å bo heller, jeg og faren min, og da lå vi på en hytte på Borgvannet. Men det er en person som jeg har lyst til å ta fram. Det er en som heter Jan Ove Ellingsrud, en som har jobbet på Evangeliesenteret før. En som mamma ble gift med. Da. Det var egentlig han som begynte å be for meg i Horten, men det husker jeg egentlig ingenting av før lillesøsteren min sa det til meg. Men når den flyttet opp til Hedemarken, da spurte mamma og meg da, om jeg hadde lyst til å komme opp og fikse, bare være med og fikse taket på Betel. Da. Og det sa jeg ja til. Og da, når jeg kom opp dit, så traff jeg pastor, eller den som driver menigheten på Betel, og da merket jeg en sånn gudsnærvær, og den kjærligheten og den omsorgen som de hadde, da, at de hadde noe spesielt som jeg hadde lyst til å få tak i også. Ja. Og da tok det ikke lange tida, og da ble jeg der oppe. Og sov jeg i kjelleren på Betel. Så da bodde du på bedehuset? Ja, det gjorde jeg. Og da tok jeg mot Jesus der og da, i kjelleren der og da. Jeg merket vel, altså det var litt rart, siden jeg hadde jo ikke noe rustrang eller noe sånn. Jeg hadde liksom ikke noe sånt da, det var litt spesielt. Men i den perioden også, så var jeg liksom, da ble jeg på en måte rusfri også, så det er liksom diffust for meg akkurat den tida. Men jeg ser jo tilbake nå at Jesus har vært der alltid da, og så styrket han meg, holdt meg opp. Og så kom det egentlig til det at vi satt opp et teltmøte på Skarnes. Der kom det noen fra India, og noen fra statene, noen fra England og noe sånt da. Og da hadde han ene fra India, han hadde lyst til å ta meg med til India for å begynne på skolen hans. Han drev en sånn apostelskole, og så en menighet og noe greier. Men da tenkte jeg sånn at jeg spurte en eldstebror i menigheten, jeg spurte han at må jeg dra helt til India for å bli mer kjent med Jesus? Ja. Og da sa han at nei, det trenger du ikke. Men så begynte mora mi, hun begynte å jobbe på kontakten da, på i Oslo. Ja, da, Evangeliesenteret sin kontaktkafé i Oslo. Stemmer ja, det. Ja. Og da åpnet det seg veien for meg videre inn på Evangeliesenteret for å begynne på bibelskole. Det var liksom det som jeg hadde lyst til. Og så jeg merket jo det med meg selv også, egentlig, at det var veldig vanskelig for meg kun. Siden det på Hedemarken så er det så øde også, vet du. Og så gå en menighet en gang i søndagen og holde seg hjemme. Ikke noe jobb, ingenting. Det ble litt sånn vanskelig for meg. Da jeg liksom, etter jeg ruset vekk i hele ungdomstiden min, sånn, så var det viktig for meg at jeg kom blant folk. Og for å høre. På bibelskolen så får jeg lov til å sitte og høre på Guds ord hver dag og kjenne at det liksom, selv om ting er vanskelig da, så er det liksom det håp og det Gud liksom, han er med deg uansett. Det har ikke bare vært enkelt, det har jo gått opp og ned, men han har jo vært der hele tiden. Du er jo bare en ung mann, du er 24 år. Hvor lenge er det siden du kom inn? Nei, det er vel nå snart 1,5 år siden da. Jeg kom i januar i 2000, og når var det, Frank? Husker du det, eller? Det var jo... Begynner du nærmest 2 år? Jeg gjør det. Ja. Jeg har 1,5 år igjen på medarbeideren, ja. Så jeg kom inn 4. januar, husker jeg. Men før, ja, så... Ja. Det er ikke noe lite mirakel da, som har skjedd med deg, altså... En liten gutt som av angst ikke kunne prate, et liv i rus, alt er mørkt, ikke noe sted å bo. Og så sitter du nå du, på møte her med fullsatt nesten sal her i Flekkerøhallen med flere hundre mennesker, så var du fremme og fortalte om livet ditt med Jesus. Jeg synes det er ganske stor omveltning. Ja, det er jo det. All ære til Jesus, det er bare han som kan virke det frem i meg. Jeg merker det når jeg skal stelle meg frem, at det er det er han som det er viktig å peke på, siden det er han som har gitt oss dette nye livet, og uten han så er det egentlig ingenting. Så at han, ja, det er takknemlig for det. Og det er virkelig det disse sendingene dreier seg om også. Det er å peke på Jesus Kristus. Det er ikke for å ære mennesker, men vi har disse sendingene for å peke på Jesus Kristus, at det finnes håp.
Og det er klart, når vi deler så sterke vitnesbyrd, Frank, velkommen til deg. Jeg, jo, jeg så deg vitne første gang, det nok ordet mot halvannet år siden, tror jeg kan stemme. Det har skjedd mye med deg også, for da husker jeg du var både usikker, det var nytt for deg, men du, verden for en utvikling. Du må fortelle litt fra ditt liv også, for det har vært dramatiske ting i ditt liv. Du har vel nesten både vært død og opplevd mye tøft. Ja, jeg har opplevd mye tøft. Jeg var jo med, jeg ble jo første gang kristen når jeg var 20 år gammel, og var med aktivt med i Metodistkirka i Porsgrunn. Og så gifta jeg meg og tok utdannelse, men jeg farte litt vekk fra veien, for jeg ble så opptatt med utdannelse og jobbing og karriere. Så etter hvert så gikk livet i søkker igjen, og da var veien tilbake, for at jeg har også sånn, jeg var tidligere sånn ungdomskriminell, så jeg har hatt mange år på guttehjem og noe fengsler og sånn. Og da var det lett at jeg sklei tilbake igjen til de miljøene. Så jeg har en fortid i et ganske hardt belastet kriminelt miljø. Og som har resultert i mange år med soning og veldig stor forbruker av særlig amfetamin. Da. Og det har jo pålørt seg at hjertestans 12 ganger. Har du 12 ganger? Ja. Jeg har 3 infarkt og 1 drøp. Og siste gangen da var jeg faktisk klinisk død. Og det bare, og jeg bare ga lyd fra meg. Før de hadde tenkt å klarere meg for å kjøre meg ned på kjøla. Ja. Og da husker jeg bare i en drøm at det var Jesus som hentet meg tilbake igjen. Og jeg våkner senere, en natt senere, og med at jeg har en engel på besøk, og hvis jeg ville gi meg helt 100% over igjen, kjære Jesus, så skulle jeg få et nytt liv og få mange gode år. Kjære Jesus. Ja, og etter det så, ja, til å begynne med så sleit jeg litt, for jeg levde jo ute i verden, blant kriminelle, narkomane og sånt nå. Men jeg greide jo etter noen måneder da å få kommet inn på inntakssenteret i Porsgrunn, og det var bare, det var bare så godt å komme inn der. Kom inn, så kjente jeg en sånn fred med en gang, og da visste jeg det at jeg var kommet på rett plass, og dagen etterpå så våkna jeg opp fresk og fin, uten abstinenser, ingenting. Og, ja. Det er jo ikke fysisk mulig i det menneskelige. Nei, det er ikke det. For at vanligvis så skulle jeg vært veldig syk da. Ja. For jeg var jo sånn virkelig storforbruker. Av amfetamin? Ja. Ja. Og da, jeg bare hadde en sånn fred når jeg var på inntakssenteret der, og da visste jeg ganske fort at nå skulle jeg endelig få gå på bibelskole, som jeg hadde ønsket meg i yngre alder. Mm. Og derifra så var jeg en tur innom Granlien, da, som dessverre er lagt ned nå. Mm. Og med Hugo Diaz, og det var jo et slags åndelig drivhus. Mm. Og der fikk jeg fort svar at jeg var kommet inn på bibelskolen, og det første året da blir du grunnfestet i troen, og du står støtt.
det, kan si, du bare vet at du vet at du, at du er frelst, og du, hva du står på, og, du har etter det året, så har du fullstendig lukket det der bakdører til det gamle livet. Og, og nå går jeg jo sammen med de her vennene her på medarbeiderlinja for å bli utrustet da, i videre gjerning. Og, og vi har hatt masse fine spurer. Og, og, et fantastisk mirakel, flere ganger hjertestans, slag. Og nå er rusen tilbakelagt for deg. Ja, den er helt tilbakelagt. Og nå, det er absolutt ikke noe fristelse med det. Jeg kan merke, jeg kan være med til kontakten i Oslo og sånn, og bare på vei fra bilen og sånn, så blir tilbudt narkotika tre ganger og sånn. At du heller kan servere noe Guds ord tilbake. Og, det er ganske stort. Ja, det er stort, og jeg har også opplevd å bli helbredet i kroppen og sånn. Og, du må fortelle, for hva, hvordan, hva var det? Ja, det blir jo en del kroppslige skader av det, både på, lever og nyrer, og, og hjertet går riktig igjen. Og, sier du det? Ja. Så både så, lever og nyrer som var ødelagte, hjertet, alt, Gud har gjenopprettet? Gud har gjenopprettet det, og liksom fått igjen hukommelsen og greier, og ja, liksom. Det er fantastisk. Ja, det er det. Det er et fantastisk mirakel å ha med Frank her. Jeg må, det er et mirakel med oss alle og med dere alle, men når du hører om, din historie, Frank, så skulle du ikke sitte her. Du skulle vært død. Ja, jeg skulle vært død. Eller det vil si, du skulle det ikke. Vi skal høre litt mer fra deg etter hvert om veien videre. Jeg skal spørre deg om det, men jeg skal få med meg Janna også. Ja. Dette var sterkt. Jeg kjenner jeg blir beveget, og det tror jeg vi alle blir. Ja, virkelig. Det er så sterkt å høre liksom, at hvor han er med oss, og hvor mange ganger han har reddet oss. Jeg selv er oppvoksen i Sverige, kom til Norge 1,5 år siden. Og jeg har jag kom i kontakt för 10 år sedan, 11 år sedan kanske, kom jag i kontakt efter att ha haft hela mitt unga vuxna liv hos kuratorer, psykologer, psykiatrin och sökt någonting. Och jag har haft problem med rus också, med alkohol och så här, men jag har alltid känt det här att man kan uppvuxen själv med det och fått sådana skador som barn av den miljön, att jag bara kände det här är inte okej, att det måste finnas något mer. Och alltid ropa efter hjälp. Jag ropade upp till något. Jag visste inte vad jag bad om, utan jag visste att det fanns ju någonting mer än rus och ondska och allt det där som jag upplevde som barn. Så jag hade alltid en längtan till någonting mer. Så jag har alltid sökt. Jag har iakttagit och observerat och funnit människor i min väg. Och jag vet att Gud har sänt alltid någon människa in när det varit som mest nöd. Så har jag mött någon människa som har lyft upp mig lite. Och jag vet när jag mådde väldigt dåligt, jag var väldigt bitter och väldigt ledsen på Gud faktiskt. För jag tyckte, nej, han kan inte låta mig lida så här mycket som jag har gjort som barn och i mitt unga vuxna liv. Och så fick jag den här dikten Fotspåren i sanden. Och då kände jag, men han har ju burit mig genom allt det här som har varit jobbigt. Allting som jag har upplevt liksom som barn och ondskapen alltså av människor. Att det är inte Gud som skapade, det är vi människor här på jorden. Och det har varit en lång väg, tagit många år.
Men det är också olika processer som jag har fått gå igenom, olika prövningar, för vi utsatts för prövningar här i världen hela tiden. Och det har varit häftigt, och jag ser ju hur han är med oavsett. Och just den här stora, enorma, ovillkorliga kärleken man har, att oavsett så viker han inte undan. Och jag tycker det är helt fantastiskt och förstå den här agapakärleken som han har till oss, som vi ska ge varandra och älska varandra, och vi ska ju älska våra barn. Och jag har fått lära mig mycket, jag har fått väldigt stora upplevelser med hans närvaro, att han är ju där. Men hur började det? Jag tänker på, du sökte alkohol och du sökte i världen och människor, och så kom den ändring hvor det som jo vi kristna upplever att Jesus kommer in. Det sker en ändring. Hur skedde det för dig? Jag tror någonstans så hade jag en liten barnatro. Någonting har jag fått med mig trots allt i min uppväxt hemifrån. Jag vet att det har funnits kristna släktingar, men jag har så dåligt minne av dem. Men och så tror jag att någon människa har funnits där och lett mig till någon slags sökande, någon längtan efter kärlek och trygghet. Och jag aldrig hade den tryggheten som barn hemma, så längtade jag så desperat och känna av mig älskad, sedd, behövd. Så det var så evigt sökande. Jag vet när jag började utveckla min beroende då till alkoholen, då hade jag övergett mig att okej, jag orkar inte kämpa mer. Och, du gav upp livet liksom? Jag gav upp, för det var för tufft i världen, det var för tufft med kraven, det var för tufft med alla förväntningarna. Och jag kände att nej, nu vill jag liksom avsluta det här, jag orkar inte. Och så kom jag i kontakt med en grupp med andra missbrukare då i Sverige, och fick gå sån här daglig öppenvård då. Och dit kom ju en präst då, det här var 06 då. Och så kom man och pratade om det här tomrummet. Jag tänkte, hur säger tomrummet? Jag har försökt fylla med allt möjligt, med materiella, världsliga karriärer, allt alltså. Men jag blev aldrig liksom tillfreds med det vad jag tog. Och så kom han och pratade om det här tomrummet, och jag bara kände ja. Och det var något speciellt han bara väckte hos mig. Så tänkte jag okej, ett samtal till med han prästen kanske, du vet. För han hade ju någonting som jag bara ville känna av. Du ville ha tag i? Ja, jag ville ha tag i. Någonting som jag har försökt att greppa hela mitt liv, men jag har inte fått tag på det. Med honom fick jag på samtal då, och han tog ju bort så mycket skuld, skam från mig som är pålagt på mig som barn. Och det var den tyngsta bördan, tror jag. Jag har alltid haft väldigt stort ansvar, tagit mycket ansvar. Så fick jag känna mig att det finns någon som tar ansvar över det och ser mig också. Och jag vet, jag blev så fylld av den kärleken jag mötte. Och just den här förståelsen att det finns någon som älskar oss, älskar mig också. Och sen har min väg gått därefter, och jag har bara sökt till menigheter och kristna människor. Har lämnat allt mitt gamla bakom mig och flyttat till en ny stad och lever bland kristna människor. Men våra skador finns ju där, och vi är ju så utsatta hela tiden. Och tacksamheten blir ju så stor att man känner att han är med oss. Han har hjälpt mig, och han har burit mig i många svåra lägen att Och jag litar på hans ord, att han är vårt svar. Andreas, lite tillbaka till dig. En ung man, du berättar om ett liv som var bara rus, mangel på mat, och nu går du på bibelskola. Ja. Du har fått en hopp i livet. Hur ser du det framöver nu?
Og så lenge jeg har med Jesus på laget, uten han, da går det ikke. Så jeg tar ferdig det halvåret her i hvert fall på medarbeideren, og så ser jeg videre om hva som er beste muligheten da. Kanskje ta opp igjen noe skole eller et eller annet sånt. Også. Mange som ser sendinger, noen har levd med Jesus et helt liv, noen kjenner kanskje ikke hva det betyr å ha Jesus som en hjelper. Noen ser på Jesus som en sånn liten krybbesak hvor vi synger i jula, og vi har Jesus i krybben, og navnet Jesus betyr liksom ikke all verden. Du må fortelle litt hva dette navnet Jesus betyr for deg i dagliglivet. Altså, det begynner om morgenen da, at jeg må legge dagen i Jesus' hender. Hvis ikke jeg gjør det, da blir dagen tung. Og det betyr egentlig at jeg har fått noe større enn meg selv, enn noen som jeg kan stole på. Noe som jeg kan komme til med alle ting, og noen jeg kan prate med i hverdagen. Og noen som jeg kan ha fellesskap med, når det er kun meg og han da. Det er ganske stort sagt, fordi det er mange som ønsker å tro, og så er det mye problemer og sånn som holder oss borte. Men du gjør det så konkret, du, altså, at det dreier seg om at Jesus skal få lov til å styre livet ditt fra morgenen. Ja, det er veldig viktig. Det er det, at han får lov til å komme inn og gjøre sitt verk i oss da. Det er det også, det å stole på han og være i nærheten av han. Altså, å lese Bibelen og ja, prate med han i hverdagen og prøve å legge bort liksom litt av det andre tinga. Jo mer man fyller seg med han, jo mer må verden gå ut. Altså, det blir jo sånn da, at jo mer man fyller seg med Jesus, så jo mer må verden gå. Er det sånn for deg også, Frank, som Andreas forteller, at det blir en prosess hvor du hver eneste dag er avhengig av den kontakten med Jesus? Ja, det er det. Mm. Og jeg begynner jo med å takke på hver dag jeg får. Mm. Og noen ganger, vi bor jo på samme hus som Andreas også. Mm. Og noen ganger ber vi sammen om morgenen og legger dagen i Jesu hender. Og da vet vi at det går bra, og så kan vi bare takke for det. Mm. Og som det i dag er, skal det styrke være. Mm. Og som jeg vet, og løftene i Bibelen, de holder. Mm. Og jeg vet, som Gud sier, at jeg vet hvilke tanker jeg har om dere. Tanker til fred, ikke til noe vondt. Og jeg vil gi deg fremtid og håp, ja. Og det har jeg virkelig opplevd. Ja. Og det er jo fantastisk, ja. Og jeg vet veien videre for deg etter at ja. Du da har hatt lagt et liv med rus og faktisk død bak deg. Ja. Så går veien videre. Nå du må fortelle litt hva du skal videre, for det er litt fint det også, synes jeg. Jo, jeg har jo fått gjennomrettet forhold med familie og greier, og jeg har jo en herlig datter og svigersønn som bor ute på Turøy utenfor Bergen. Og der er fire fine barnebarn og en god kristen familie. Og de bygde hus der for 9 år siden. Og i stedet for at jeg skal bygge ved siden, så bygger de ut på huset deres. Ja, vel. Så det blir en generasjonsbolig, og det vil stå nytt og nøkkelferdig om en 3 måneders tid. Og det er jo bare herlig. Det er jo som å gå i ferdiglagte gjerninger. Og vi har allerede vært der ute på en møteserie tidligere. Og da tok jeg med meg 5-6 av de som er på ledere på senteret, med Inge og Elin og Elmai og Kalle. Så tok med de, så de overnatta hjemme hos datter av svigersønnen min. Det var jo bare herlig. Og de har også et flott vedehus der ute, så jeg pusset opp, og der skal vi begynne å holde åpent en dag i uka. Og det er en aktiv liten menighet, og forbindelse med de andre ute på Sotra og Øygarden.
det regnar. Så det gleder jeg meg til. Så nå kommer det en ny bestefar hjem. Som... Ja, det gjør det. Ja. Mm. Jana, det, hva har Gud og hva har Jesus Kristus gjort for deg når det gjelder det psykiske? Det er veldig mange som ringer inn, og som jeg sitter med bønneevner som har så mye tunge tanker, relasjoner som er brutt. Det er mennesker som opplever at det har gått i stykker alt i familie. Mm. Frank sier at han har fått sin familie tilbake. Mm. Det psykiske gjenopprettes. Du må fortelle litt så, fra ditt liv. Ja, i og med at jeg har liksom vokset opp med alt det her med vold og misshandel og overgrep og alt det der som alltså psykisk misshandel och har den här otrygga uppväxten som jag hade, så jag hade ju liksom ingen grepp på någonting som var friskt i mitt liv, utan alltid hamna på sjukhus bara för jag hade sån längtan till att dö. Jag ville slippa lida, och varje omgång jag hamnade på sjukhus och jag tänkte okej, jag har inte modet att ta livet av mig ordentligt, utan det var bara liksom en slags rop på hjälp. Och sen när jag kom i kontakt med, när jag fick lära känna att Jesus, han är ju för oss, och jag fick det i mötet med honom. Och jag gjorde massa förändringar och var verkligen, kände mig att jag var så fylld av honom att jag kände inte mig så ensam längre. Men så var ju alla de här möten med alla kraven ute i världen, och som var mamma till egna barn och inte haft någon liksom någon trygga förebilder eller så, det var väldigt svårt för mig, så jag har varit väldigt väldigt deprimerad och väldigt isolerad i många perioder att där jag inte har orkat. Men av kärleken till sina barn som jag har känt, har jag alltid fått mig och simma lite ovanför vattenytan, men det har ju varit en kamp hela livet. Men sen när jag kände att det blev för jobbigt för mig, och jag var nykter många år, jag hade inte brukat alkohol på jättemånga år, och jag tog ett återfall. Och det var nog värsta slaget för mig, att jag tog det här tillbakafallet, att Då kände man att jag var inte ens värdig inför Gud. Då var jag väldigt skamfylld och skuldsatt. Och där kommer fördömelse, och du känner att du är inte värt något. Ja, det var nog det värsta de två åren där i tillbakafallet. Men till slut så var jag så trött och jag ville bara avsluta mitt liv. Och sista gången jag hamnade på sjukhus, så det var ju att okej, du vill inte att jag ska dö nu, att då får du säga vad jag ska göra annat. Och då fick jag i kontakt med människor som lotsar folk från Sverige här då, och de hjälpte mig då till Norge. För jag hade känt det så många åren att jag vill bara slippa lida, du vet. Jag led så inom mig med depressioner, med självfördömande och allt som hände runt omkring. Så det har varit väldigt jobbigt att vara så vilsen, för jag har aldrig liksom kunnat känna mig trygg, utan jag bara liksom försökt att överleva en tid framåt, och så har jag liksom, men med men nu har lyset kommit in. Ja, det har kommit in, och som jag säger, att jag fick ta svåra beslut också och släppa taget över min familj för att få liksom den här riktiga grundfasta kärleken och relationen med Gud. Så jag valde liksom att lämna mina tre barn och tre barnbarn och åka till ett annat land för att få en time out från världen, från alla kontakter, och bara liksom vara i sån här miljö som på Evangeliecenter, att bara med kristna, där vi är trasiga, där vi håller på att bygga upp och det. Så det har varit en resa alltså, verkligen. Och fast det har varit smärtsamt av saknaden till barnen. Men så har det varit nödvändigt för
min tid också, att jag får en egen grund, fast att trygghet med relationen med Gud, alltså, för det är det han har varit med, men det kan ju kanske vara en fin utfordring också till dere som ser att det att sätta av ett år på bibelskola, ja, eller kanske ja, två, ja, det är verkligen värt investeringen av tid och resurser. Ja. Utan det, Frank, så tror jag inte vägen hade varit så lätt tillbaka för dig. Nej, den hade inte det. Nej. Det är ju de två bästa skolåren som jag har gått på. Jag har ju 9 år i grundskola och jag tog ju yrkesutbildning i vuxen ålder och gick på lärlingeskola då. Så jag har ju skolor nog för att föra av, men på ett år på bibelskola, det är den största investeringen. Så går det att göra i livet. Ja, ja, fantastisk. Och då blir du grundfästad i tron, då vet du var du står och ja, då är du säker i på vägen din. Fantastisk. Ja. Som kan, nej, jag förmår
liten man som kan. Han kallas för frälsare, vår befriare här. Men jag kallar honom Jesus, för han vän till mig är. Så när det känns som rinner ur din hand, ja, jag vet en man som kan. Så när det känns som ingen hjälper och livet rinner ur din hand, jag vet en man som kan. Jag känner Velkommen tilbake til studio her på Østerbo fra Evangeliesenter TV. Nå skal vi be for bønnebo som har kommet inn, og jeg er glad for å ha med deg, Svein. Du er leder i Østerbo kirka. Du skal fungere som pastor her ute sammen med din kone. Den innsettelsen har ikke skjedd enda, men du er en leder her, og du kommer til å være med også når vi i sommer skal ønske folk velkommen til bønn og lovsang her. Så skal du og din kone, som er pastorpar her, være med og ønske alle dere som vil komme ut her og være med oss velkommen. Og jeg er glad for at du er her, for det er så fantastiske løfter knyttet til dette. Det to eller tre blir enige om å be om, det skal vi få i Jesu navn. Og før vi ber, Svein, så skal jeg kort bare lese opp noen av de områdene. Og du som kjenner deg igjen, og du som vet at du som har sendt inn, ha nå frimodighet, som Svein innledningsvis snakket om i dette programmet, at ilden har falt, Jesus Kristus og hans gode hellige ånd skal gjøre noe i ditt liv i dag. Det er noen som har store problemer med rygg, Svein, mage, det er øyer, Parkinson, taleproblemer, svulster, det er høyt blodtrykk, hodepine, kolesterol, diabetes, angst, uro, hofteproblemer, leddgikt, knær. Det er noen som sliter med kalde, både ben og armer, står det. Kreft, tarmproblemer, elveblest, kløe. Det er alltid ME, benskjørhet, forskjellige infeksjoner i kroppen, helvetesild, hjerneblødninger, hjerteflimmer, bronkitt. For å nevne noen hovedområder, og det ligger her alt sammen. Og det er sånn, Svein, at når Jesus lot ilden falle, som du sa til å begynne med, så har vi den hellige ånd her i dag hos oss. Og vi kan tro at han kan komme. Det er jo sånn det er. Vi føler oss maktesløse, sånn i oss selv. Men vi må gå til Jesus med det. Og det er jo det å aktivisere troen på det at Jesus virkelig har gjort det. Han tok våre plager og våre sykdommer med seg på korset. Og det står at vi skal be, og vi skal få. Det står at vi skal legge hendene på de syke. Det står at vi skal be for de syke. Og det er det vi gjør i tro. Vi gir oss ikke på det. Og vi opplever jo mange som får bønnesvar og tilbakemeldinger på at det skjer. Og vi har jo opplevd det, både i eget liv og mennesker vi har bedt for. Sånn fysisk også, at vi opplever at mennesker får ta imot helbredelse. Men jeg tror det viktigste er å aktivisere troen på det, at vi forstår det ikke, men vi får bare akseptere det og ta det imot, for det er en gave fra Gud. Og han ønsker at alle skal ha det bra, og han ønsker ikke at vi skal gå rundt og ha plager og ha sykdommer og bære på disse tingene. Det er jo mye nød i landet vårt. Rike Norge, verdens rikeste land. Aldri vært spist så mye tabletter noen gang. Aldri vært så mye sykdommer og så mye plager. Så for det om legevitenskapen har kommet langt og hjelper mange. Og vi skal ikke skimse av det. Men Jesus, han ønsker å komme til i livet og helbrede og gjøre deg hel. Helberede. Helbrede. Amen. Amen. Fint. Og det gir tro, og det er sant, sånn som du sier. Det spises mye tabletter, det er mye vondt, det er mye elendighet, men Jesus har tent et håp. Amen. Og vi ser hver eneste uke mennesker gjenoppretta, mennesker helbreda, mennesker frelst, utfridd.
Vi skal legge våre hender på det. Takk for at du har vist oss en tillit til å sende inn. Vi skal løfte det framfor Jesus nå, Svein og meg. Vi har også gått gjennom det på forhånd her, så har jeg lest gjennom alt. Jeg har også bedt for det. Og vi skal be for det nå. Nå skal Svein be en bønn, og så skal du ta imot i tro. Og så skal du også ringe inn når du har hørt og kjent at Jesus har rørt ved deg. Takk, Jesus. Du ser alle disse som har sendt inn disse bønnebehovene, Herre. Takk, Herre, at du er mektig, Jesus. Takk at vi kan henvende oss til deg, Jesus, du som er en levende Herre og Mester, og du har sagt i ditt ord at vi skal komme til deg med alle ting, og at vi skal be for syke. Og Jesus, jeg bare priser deg. Takk for hver eneste en, Herre, som har gjort denne troshandlingen og sendt inn dette bønnebegjæret. Disse bønnebegjæret, Jesus, takk at du er mektig til å svare på dem når vi ber, Herre. Vi kommer til deg i en barnslig tillit til deg, Jesus, at det er en sannhet. Det er en sannhet, og du har sagt at vi skal gå ut og gjøre disse tingene, Herre. Så da bare ber vi at du skal bare sende ut helbredelse til alle disse menneskene, Jesus. I Jesu Kristi navn så går vi imot de plagene, Jesus, som djevelen har kastet på mennesker. Vi går imot det i Jesu Kristi navn, og vi bare ber om at ditt blod skal hvile over de menneskene som har sendt inn disse behovene, Herre. I Jesu Kristi navn så bare befaler vi helbredelse. For hver eneste en. I Jesu Kristi navn. Amen. Amen. Jeg velsigner bare til slutt kort alle som har ringt inn her nå. Sendt sine meldinger inn til oss her på Evangeliesenteret. Så ber jeg som Svein, vi står sammen nå, Svein og meg, om at Jesu blod, vi påkaller ditt blod på hvert eneste menneske som har sendt oss en melding. I navnet Jesus Kristus nå, at du skal røre, Herre, vi har pekt på deg. Vi kan bare gjøre som Moses gjorde med slangen. Vi kan peke og løfte opp navnet Jesus, og så kan du, Helligånd, komme. Og så kan du gjøre tegn, under og mirakler, møte menneskers behov, frelse, helbrede og gjenopprette. I denne stund så befaler vi legedom å komme inn i ditt hjem. Du som ser på, du som holder din hånd på det syke stedet, i navnet Jesus, i denne stund så er du helbredet. Vær frisk, i navnet Jesus kan vi si det med frimodighet. Takk deg, Jesus. Vi ber også for deg som ikke har sendt inn noe bønnebegjær. Du som sitter og ser på, jeg ber i Jesu navn at du også skal få lov til å oppleve og ta imot helbredelse fra Jesus Kristus. Så vi bare ber i Jesu Kristi navn. Jesu navn. Du som ser på, og du som har plager, og du som sliter med helsa di, så vi ber i Jesu Kristi navn om legedom. Jeg ber om at mennesker skal få lov til å oppleve og ta imot din frelse og Jesus. I Jesu Kristi navn. Jesu navn. Amen. Amen. Takk skal du ha, det var fint, Svein. Det gjelder alle, det gjelder alle også, så det var fint at du la til. Takk for at du var med meg nå, både innledningsvis og be til slutt. Svein Tangen, som er leder, baseleder, som det heter, i Evangeliesenteret for miljøarbeidet her ute på Østerbo. Svein kan du også møte her ute til sommer når du kommer på sommerstevne eller du kommer på bønn- og lovsangskonferanse. Gud velsigne deg. Takk for at du har sett på Evangeliesenter TV, og vi er tilbake igjen om en uke med et nytt program.